God morgen alle sammen. Vi befinner oss nå i Mo i Rana. Og i dag er en spesiell dag. Vi skal gjøre noe ingen av oss har gjort før. Vi skal nemlig på brevandring på Okstindbreen. Det skal vi gjøre med André fra Rana Spesialsport. Så bli med da. Da vi klare til å gå opp til Okstindbreen. Fått på oss litt utstyr og sånn, isøks og... Som vi ikke kan bruke. Nei, litt sånn utstyr vi ikke kan navnet på, så dette skal bli spennende. Så da har vi noen høydemeter å bestige før vi kommer opp til breen. Er vi kommet på toppen av breen? Ja, nesten i hvert fall. Ja. Det er litt stykke igjen, ja. Men så langt vi kommer. Så nå er vi på Okstindbreen på ca. 800 meter over havet. Så har vi gjort litt rappellering langs, langs kanten her sånn. Som var overraskende krevende egentlig. Tungt for kroppen. Så nå skal vi ta turen nedover. Tilbake til Mo i Rana. Yes. Hvor det blir fredagstaco! Fredagstaco, yes! Ja, ha det! Ja. Ha det godt!